Yeah, Iceland and Icelandic geyser, I guess you pronounce that. So pretty icy on the way here. Not too many tourists in the middle of January. But we are here. We're looking for some geys here. Let's see if we find the girls here. Ain't it? Papa, yeah. You can't go in there because the top bunk. Hot one, yeah. Mark has it. Can we put snow in it? Let's see what it does. This area of here, Gayson, is marked with a diamond. And all the diamonds, they are high temperature geothermal areas. I think I got one. But there's a lot of also low temperature geothermal areas. 35 geysers, we just learned. Hey, look at it. Yeah, disappeared or almost. It's a Are there bubbles? When is it going to drop off? We can cook egg? Yeah. Like when we put an egg in it, let out the egg. Han spruta I sted, så har vi 5 minutter på oss, tror jeg. Han spruta akkurat I sted, så. Kom og se, se bare oppå her. Ja. Hold hands, ok. Sånn, det liker pappa også. Hold hands. You'll be really quiet. Okay. Can you go faster? Yeah, can you go faster? Papa, if you want to see my house. Whoa! Whoa! Vi går og ser da, vi rekker den. Kom da, pappa holder hen. Oi, se der. Der kom hun. Is that only smoke? Ja, det vanndamp. Water. Vi går og se. Se her, Lina. Ja. They were so close to Papa. Skal du løfte Lina på, så den ser litt bedre. Kom, Lina, skal løfte også, du ser. Den bruker. Bruker andre hånda. Sånn. Nei.
Vi går her opp og ser på denne nå. Kom da, jenter. Kom her. The big guys? Nei, vi. Hei. Ja. Nå går det. Kom, skal vi gå opp her og se. Nå kommer den snart, denne her. Den store. Kom, da. Det er bra, Karolina. Ja, nå hører du på pappa. Hva er det en gang skjer? Ja, nå har vi lysning på Daddy. Daddy? Ja. Skal vi gå og se. No smoke, ja. Men nå er det... Nå kommer det smoke. Se, kom og se. Kom. Han bobler jo litt opp, og så spruter han. Ja. Jeg kan se. Vent, skal vi gå over her. Forsiktig. Vent, skal pappa løfte opp. Ok, skal... Why can't we... That water. Why can't we step on it? Nei, vær forsiktig nå. Pappa må være forsiktig også. Litt, ja. Nå står jeg her og ser. Hei, vi står og ser, vet du. Nå kommer den. Nå har vi den på kamera. Hei. Så blir det mamma og Isabel. Ja. Se deg. Oi, oi, oi. Hæ? Hva fin var ikke det, Karolina? Hæ? Var ikke det fin? It's going down. Ja, så går den ned, ja. Sånn. Kom, skal vi gå ned til mamma? Nei. Oi! Nå kommer enda en til. Det var to ganger. Daddy, isn't the crocodile in there? Jeg tror det er en krokodil, den er død hvis han er inne i deg. Sånn. Nå ser jeg. Mamma har bilt på isen. Come on! Ja. Kom da. Mamma, watch it! Ikke ha de våttene nede i vannet her. Du må tråkke på fjellet, ikke isen. Nei, ja. Vi får avslutte denne videosesjonen her. Vi har stått masse viktigste. Bye bye. See you later.